I denne videoen ser vi nærmere på volumets grunnenhet, altså hvilken en målenhet vi bruker for å måle rominnhold. Og det som er viktig å få med seg i rominnhold er at nå har vi gått vekk fra todimensjonalt, eller 2D, og vi går inn i verden som er tredimensjonal, altså 3D. Det vil si at vi har både høyde, lengde og bredde. På skjermen ser du nå ei kube. En kube har lik form som en terning, det vil si at alle kanter er like lange, og alle overflater er like store. Du kan enkelt si at den er satt sammen av 6 stykker kvadrater. En kube er en form for et rett prisme, det vil si en slags eskeform. En kube har et volum. Volum betyr igjen rominnhold, det har jeg sagt noen gang før. Og det betyr hvor mye det får plass til inni en, for eksempel en eske som denne kuben du ser. Jeg skal nå snakke litt om kubikksystemet. Og kubikksystemet er ett av to målesystemer for volum. Altså to forskjellige måter vi måler rominnhold på. Og kubikksystemet tar utgangspunkt i at alle figurer har en høyde, lengde og en bredde. Altså tre dimensjoner. Det er derfor vi kaller det 3D. For å kunne regne med de tre dimensjonene, så må vi vite hvor langt hver enkelt er. På samme måte som når vi har areal, så bare ganger vi dem sammen. Men da må alle ha lik målenhet. Så i tilfellet her, så bør alle for eksempel være på 1 meter. Så jeg setter dem som 1 meter for enkelhets skyld. Sånn, da har vi sagt at høyden er 1 meter, lengden er 1 meter og bredden er 1 meter. Og da setter vi opp formelen for å regne ut volym. Da tar vi lengde gange bredde gange høyde, som er lik 1 meter gange 1 meter gange 1 meter. Og 1 gange 1 gange 1, det er fortsatt bare 1. Så skriver vi 1. Og hvis jeg husker fra areal, så var meter gange meter, det var meter i andre. Men her får du meter gange meter gange meter, og da får du meter i tredje. For det er 3 m'er vi ganger sammen. Og 1 kubikkmeter, som det her da kalles, er da målenheten for volum. 1 kubikkmeter, 1 m i tredje.